Vem com isso, pega na área, pega na área! Puxa! Vai, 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 calma! Organiza! Organiza! Thank you.
Ευρώ μας το
Men, ved avtale med han, da går det sånn.
moralske syn. Vi må ding. George. Der står Falk Larsen, og det et fantastisk mål av Rino Falk Larsen! Det et fantastisk mål av Rino Falk Larsen! Det jo bare å signere Morten Tandberg. Han rett inn i startelveren, Rino Falk Larsen i morgen. Fantastisk mål. Nydelig. Og for en volley av Rino Falk Larsen. Ja, kommer plassen på til Raid fremover. Falk Larsen får den frem til Alba. Kommer bygget. Får på seg Falk Larsen. Falk Larsen får på en fot på ballen, men Eng overtar. Frispark. En halv meter utenfor 16 meter feltet, så vinner Falk Larsen den tilbake på 25 meter. Snurrer rundt. Og Blårud nå da. Nei, og så går det inn feil vei. Legg den til venstre bein og skyt. Forsøker Ramani seg. Ender opp hos Brandstrø. Ramani. Presser vi nå, og så må vi tilbake til midtstreken. Nakke. Ramani. Falk Larsen. Og så Brandstrø på røp. Og Alba, det tomt mål, og det 1-0 til målingen. I det der. Blir stoppet av Driscoll. Falk Larsen bryter. Falk Larsen til Nidje. Og der da Alba. Og så kjemperedning av keeper. Heddinga god til side for keeper. Som, men dessverre i keeperhøyde da. Og han rekker å få ut armen. Jeg vet ikke om han bare så en blå... Og 4 til Vålinga. Falk Larsen. Ah, herlig gjort. Blir felt, men
beholder balansen. Og til Blårud, og nå da Blårud. Og så ja. Klarer ikke Blårud. Rir over til Iqbal. Falk Larsen drar av og gir til Brensrud. Kan vi komme? Falk Larsen på løp og får den. Og Vålinga 1, Nidje. Ja, og der da, og så sitter han igjen, og det er Rino Falk Larsen som gjør det. Falk Larsen tar med seg plassen. Bra gjort da, Rino Falk Larsen. Blårud vinner det. Ja, flott jobb av Falk Larsen der. Vinner tilbake det. Da er det vi tar det kort. Ramani. Falk Larsen. Iqbal. Se Falk Larsen i kjemperom og Iqbal ser han, men passningen er ikke presis nok. Det har vært litt slurvet i passningsspillet. Jevnt over i dag, Vålinga. Ja, så var veldig bra i første omgang, men nå i andre omgang så har det vært dårlig. Og så vinner Falk Larsen ballen, setter Alba på tur, forbi keeper. Og det er 3-1 til Vålinga. Herlig spill. Det er jo... Fått i et par grader til vinkling på den ballen, så hadde han fått den i stolpa. Ja. Vet ikke jeg. Falk Larsen bryter igjen. Brensrud. Iqbal, Brensrud. Så velger Falk Larsen å ta den. Ikke Iqbal, som var rettvendt. Brensrud, innlegg. Og retur, og der! Ramani mot en pressa Falk Larsen. Tar med seg plassen. Danai. Langt ut, Alba. Alba, nei, får ikke den fram, men Falk Larsen er der, og skyter, og det er. Får vi folk inn i feltet, legger vi tilbake på Falk, skipper den inn, Soli, Falk, ut på Nidje, kommer Dodo på overlap, Nidje trer den mot Brensrud. Bra gjort av Falk til Brensrud. Og se venstre nå. Eller bare... Nei. Åh, så skyter han venstre. Kommer inn mot Saoui. Skyter den i Falk Larsen. Ja. Alle skudd blokkert. Og vi setter i gang Brensrud. Brensrud forsøker å gå rundt, klarer ikke det. Så gjenvinner Soli den. Estnes. Estnes. Og det er mål!